på T-skjortene til ungene. Der står det på baksiden, eller er det i fisken? Nei, det er på baksiden. Vi vil bruke våre stemmer til å prise Herrens navn. Er det ikke noe sånn? Hæ? Er ikke det bra? Jeg synes de klarte det bra. Og så er det en sang som vi voksne ofte pleier å synge. Det er jo sånn... Jeg vil gjøre mitt liv til en lovsang til deg. Sånn at, å, jeg vil leve sånn at livet mitt blir som en sang. Og ikke hvilken som helst sang, men en lovsang til deg. Og da tenker jeg, å, da må jeg leve bra. Da skal jeg være hyperhellig. Da må jeg gjøre sånn og sånn, og så må jeg i hvert fall ikke gjøre sånn. Det er jo litt sånn, når jeg tenker at jeg skal gjøre livet sitt en sang for Gud. Da må jeg prestere litt, er det lett å tenke. Og livet det på en måte som en melodi. Og en som var veldig flink med melodier, det var en fiolinist. Han var veldig, veldig flink, var verdensberømt. Og skikkelig, han spilte ikke på hva som helst altså. Og en dag så skulle han på en fiolinfabrikk. En velrenommert, det var et vanskelig ord, en veldig kjent fiolinfabrikk. Og han kom der og ble møtt, vet du, med aperitifglass, sant? For den store mesteren kommer på besøk for å finne seg en ny fiolin. Og han ble tatt med på omvisningen på verkstedet, og der satt de ni, og filte på disse fiolinene og valgte ut tre stykker og kanskje litt moderne maskiner som hjalp til og skikkelig bra. Og han gikk rundt og fikk prøve forskjellige fioliner der, men ja, det var litt, han var ikke helt fornøyd. Han gikk rundt og rundt omkring, og det gikk lang, lang tid, og han så jo masse, og interessant var det. Men så måtte han så veldig på do. Så han lurte han på, unnskyld, men har dere toalett her? Ja, ja, det nærmeste toalettet her, bare gå ut på lageret der. Og så gjennom bakgården, og der er det toalett. Og så forsvant han, og så plutselig, et minutt og to etterpå, så hørte de en fantastisk melodi. Hva i all verden var det de hørte? Det var sånn, og alle bare stoppet å jobbe med det de holdt på med. Og de bare måtte stoppe opp. Hvor er det denne lyden kommer fra? Og de gikk og lette, så hørte de, det kommer fra bakgården. Så gikk de der, og der så de mesteren sto med øynene lukket og spilte på en fiolin han hadde funnet, med en streng som han hadde funnet på skraphaugen, som skulle hivast. Det var noe de hadde kastet fra seg, og der sto han og spilte, og de bare sto og så der helt. Det var det fineste de hadde hørt. Og når han var ferdig, så lukta han opp øynene, så sier han, dette er fiolinen som jeg vil ha. Og hvis vårt liv er en melodi, så er jo vi instrumenter. Og så er det noen av oss som kan være en blankpusset fiolin uten en ripe. Kanskje han ikke er så masse spilt på heller. Og så er det noen som kan være en skikkelig slitt fiolin med en sprekk og mangler flesteparten av strengene, som er kastet, man har gitt opp. Den fiolinen her, den er ikke til å spille på lenger. Livet mitt, det er bare, det er ikke noe å vise frem og spille på i alle fall. Men så er det det, når instrumentet legges i mesterens hender, da er det ikke bare instrumentet som gjelder, da er det den som spiller. Og når han får løftet sin bue på,
og spiller, he? Da blir det fint. Og så kan det være at det ditt liv. Nå det kanskje I dur, at det en glad låt. Kanskje det en lystig låt, at du nyforelsket og sånn. Eller kanskje du rett og slett har det tungt, til du har det vondt, til det går I moll og her. Masse djupe, lange toner. Da vil jeg oppfordre dere til å legge livet deres I mesterens hånd. Rekk opp hendene, trenger ikke gjøre det nå, men sånn billedlig. Si til Jesus, Jesus, løft meg opp og spill på meg, for det bare du som kan spille riktig for meg. Og som han kan spille. Og så kan vi la vår egen melodi, som vårt liv, få lov å samspille med den melodien han vil legge inn. Så hvis vi spiller feil, så tar han en liten sånn, så høres det riktig ut likevel. Hæ? Så kan han fikse opp I feilspilling, og hvis det blir litt ustemt, så skrur han litt på oss. Så vi kommer bestemt igjen. Det bare Jesus som kan spille helt riktig på deg. Og så vil han ikke bare spille sin melodi. Han vil spille din melodi sammen med sin. For hver enkelt av oss, vi har vår egen melodi som vi skal spille. Vårt eget liv som vi skal leve. Vår egen hensikt her I denne verden. Og den skal vi leve ut. Og den lever vi best ut. I samspill med mesternes mester. Ha? Kjære Jesus, nå ber jeg at alle som har lyst å være samspilt med deg, må få lov å oppleve at du vil løfte dem opp og spille sammen med dem, og spille på dem, og at I dine mesterhender, der det godt å ligge. I Jesu navn. Amen.